Ja, hei. Jeg heter Ronald Kjærsund. Og nå er det nesten på dagen 60 år siden første gangen jeg kom til Kautokeino. Som ung, nyutdannet radartekniker og skulle da starte opp på stasjonen. Så jeg var da en av de disiplene, for å si det sånn, til Ivan Eickelmann den gangen. Og det var jo et helt annet Kautokeino jeg kom til enn det som er i dag. Jeg er jo født da på en liten kommune i Flatanger i Trøndelag. Så jeg kommer jo fra kysten. Og jeg søkte meg opp til Kautokeino fordi at jeg synes jeg var litt nysgjerrig på det som foregikk der. Men var helt uforberedt på at det var en helt annen kultur. Jeg visste at det var folk snakket et annet språk, snakket samisk. Men jeg skjønte heller ikke egentlig hva det gikk ut på. Så vi kom da til Alta tidlig på nyttår, og jeg tror det var 3.-4. januar, og i 64. Og kom til Alta, så var det da buss opp til Masi, og på bussen var første gangen jeg så en person som var kledd i samedrakt og i pesk, så det var jo litt sånn fascinerende bare det. Så kom vi da til Solovom, som var helt, sånn som vi regnet med i fjellstue var. Og så kjørte vi videre til Masi og skulle da ta snowmobilen fra Masi opp til Kautokeino. Og kom til Masi, så sto vi jo der da og luret på, det var ikke noe snowmobil. Så vi sto jo der og luret på når kommer den der snowmobilen og hvordan virker det her greia her. Og jeg snakker jo hele tiden om vi, for vi var flere da som skulle opp på tjenestegjøre på stasjonen i Kautokeino. Så fikk vi beskjed om at det var helt usikkert det der, for forrige gangen da var den 10-12 timer forsinket, for da hadde man fått motorhavari og greier. Men vi måtte jo bare vente. Og så luret vi da på, var det noe fjellstue eller noe sånt her? Ja da, sa de, vi skulle bare gå inn der og pekte imot et bolighus. Og vi gikk inn der og kom inn på kjøkkenet til noen folk, og det var jo helt uvanlig for oss. Så vi gikk jo ut igjen og luret på at vi trodde vi hadde gått feil. Men nei da, det var sånn det var. Og så kom jo da den der snowmobilen, og det var jo en opplevelse, for det at den snowmobilen, den hadde en styreski, og det var ikke snakk om noe servooverføring der. Sånn at sjåføren satt jo der og ristet noe aldeles forferdelig. Og han fortalte at han kunne ikke ha klokke på armen, fordi at klokka ristet så ille var det. Men i alle fall så kom vi oss av gårde, og vi hadde jo ikke anelse, ikke så vi lys, det var mørkt, og vi visste at vi var på Finnmarksvidda en stand. Og underveis da, så kjørte vi oss fast, og måtte ut og hjelpe sjåføren for å prøve å grave fram den nære sleden og greier. Og det som da, vi så jo litt, for oss så var det jo det litt dramatisk, men det var da en dame som var med, og la seg bak i bilen og somna. Det var vi mektig imponert over, at det gikk an. Men vi kom oss løs og kom oss til Kautokeino, og jeg var veldig spent da neste dag å se på hva var Kautokeino. Og det var en sånn som en etterjordsvinterdag var. Det var, røyken gikk rett opp, og den gangen så var det, gjestgivere var jo brent ned. Så det var bygda bestod av, det var 2 kaféer, det var Monix og husmorstua, og så var det vel 3-4 butikker, det var i stort sett det var. Men, og det var jo en ny jobb, og så det var jo utfordring å komme seg inn i den jobben. Og vi levde jo på mange måter i vår egen boble oppå Luftforsvarets stasjon der. Men vi trakk jo ned til bygda og kikket på jentene, og etter hvert så
var det en del av oss som var med. Vi var med litt i idrettslaget og var med på forskjellig, det var en fri undervisning der blant annet. Og vi var mye ut på tur i fiska og syntes det her var kjempestas, men det var jo det var en liten avstand mellom oss, også da de innbyggerne i bygda. Vi må ikke innrømme det. Men etter hvert da, så følte vi jo det at vi var akseptert. Og jeg kjøpte da, men det var jo vanlig at folk brukte kofte når de møttes. Så vi som gikk rundt da i boblejakke, vi følte oss jo litt utenfor. Så den andre lønningen min, den brukte jeg til å kjøpe meg kofte til. Og jeg brukte kofte, så selv om jeg var søring, så var det ingen som sa noe særlig på det. Og det som litt artig er at jeg har jo hatt den kofta helt til nå. Men jeg har jo, for å gå litt tilbake der, jeg var jo så langt der at jeg traff meg i kona mi oppe i Kauto etter en stund. Så jeg ble da Ann-Marie, som da datter til Margrethe Oskal. Vi gifta oss for 55 år siden. Og det tok litt tid det der fra vi møttes og til vi gifta oss da, men det er en annen historie. Så den kofta, vi har 3 barn og 4-5 barnebarn. Og han ene gutten da, som bor her i Heggedal, han var ferdig på ungdomsskolen og skulle ha sånn avslutningsball. Så kom han til en bestefar og lurer på om ikke han kunne få overlåne kofta. For han har jo tross alt en samisk både mor og bestemor og oldefar. Så han var jo mer stas at han fikk denne kofta enn at jeg skulle ha hengende i skapet. Så i dag så er det han som har den. Og den kofta var det jo Ellimo Hetta som sydde til meg. Mener jeg husker på. Så det var jo det. Men i alle fall så jeg ble da i Kauto i 2,5 år. Det var fantastisk fine år. Og fikk sjansen til å komme litt rundt omkring, samtidig som jeg fikk være med da og se på utviklingen i Kauto. For da når veien kom ned til Alta, det ble helårsvei. Det var jo en ny hverdag. Og vi slupp å ta snowmobil når vi skulle noen sted, og godset som tidligere kom i en sånn karavane med en bulldoser foran, ble erstattet med godsbilen. Så det fikk jeg være med på. Det var litt stas. Senere så har vi jo vært i Kauto sånn på ferie, så lenge som vi hadde mormor der. Og det har blitt mindre nå med årene, men jeg har bestandig sett pris på å komme oppover dit. Og det er et eller annet som fascinerer meg. Men i dag så er det jo da ser jeg jo på Kauto som et stort bygdesamfunn. Og det er jo ikke mye igjen av det som slik som jeg opplevde Kauto første gangen. Men det er det jo heller ikke i heimbygda mi nede i Flatanger, så det er jo en utvikling som bare er sånn. Så sånn er det den korte historien. Ja, vi ble jo lei av å gå og trø opp i mesta der, så vi hadde jo behov for å komme oss litt ut. Så som sagt så var det 2 kaféer nede i bygda. Det var Monix, og så var det Husmorstrua. Men det var liksom Monix som var det stedet vi gikk til først. Og det som var litt merkelig, eller det som var litt spesielt, det var jo det at folket møttes jo utenfor Monix på søndagskveldene. Det var jo søndagskveldene som var
den kvelden da folket møttes. Og man hadde jo noe annet plass eller da rundt omkring den kaféen. Husmorstua var den var mer åpen på dagtid, men ikke så ofte at den var åpen om kveldene. Så det var der vi møttes. Der møttes ungdommene, eller der var der folk møttes, rett og slett. Og der var det jo til tider ganske festlig, for å si det sånn. Og flysoldatene ble i grunn, ja, om vi akkurat var godt mottatt, det skal jeg ha usagt, men vi var i alle fall akseptert. Men det var jo sånne enkelte episoder, selvfølgelig. Det var det, jeg husker på en da var jeg i Daghaven, jeg var jo 20 år, bare en guttunge. Og så var det noen bruduljer nede i bygda med Føniks en søndagskveld. Så fikk vi beskjed der fra lensmann at nå måtte vi komme og hente der karene der, sånn at vi fikk roa ned gemytten litt. Og jeg var jo veldig skeptisk. Jeg husker på da Erling Oskal, han var da lensmannsfullmektig. Så han tok meg litt i skole og fortalte hvordan jeg måtte oppføre meg. Så han sa bare gå rett inn, grip dem du skal ha, få dem inn i bilen og kjør herifra. Og det gjorde vi. Da ordnet det seg. Men det var veldig få episoder egentlig. Det var det. Og så hadde vi da et veldig, vi hadde Øyen, butikken til Øyen, og fru Øyen, hun var liksom nærmest som en sånn moderlig person for oss ungdommene oppe på stasjonen. Så når vi gikk nedover, så var vi innom fru Øyen og slo av en prat. Det var nesten obligatorisk. Og ellers da, så hadde vi, stasjonen vi hadde både snowtrack, muskegg og noe visla. Og kommunen hadde jo en egen snowtrack men det hendte seg jo at den var ute i oppdrag, eller at det var noen problemer, og da henvendte både lensmann og doktor seg opp til, og likens kommunen, for å få støtte for at vi skulle transportere folk rundt omkring. For det bodde jo enda da en del folk ut på det forskjellige, eller ut på vidda der. Og det var jo dårlig med veier og greier, i hvert fall om vinteren. Og det var populært for oss, fordi at for først var det et avbrekk i den daglige rutinen, og så var det jo litt artig å få komme ut. Så vi for enkelt, det varierte jo selvfølgelig, men i perioder så var vi mye ute og farta, og tok oppdrag som sagt, for lensmann og doktor og kommunen ellers. Så det ga oss jo mulighet til å komme rundt. Og så hadde det var noe, vi kalte det jo at vi var ute på manøver, men i sannhet var jo det at vi var ute på tur. Så vi for da med snowtrack opp imot finskegrensa, forbi Galanito og videre inn gjennom Gotlobal, og jeg begynner å glemme navnene. Og vi skulle da overnatte i ei ødestue imellom Gotlobal og finskegrensa. Så vi da kjørte inn til finskegrensa, og så tok vi peiling ut ifra de forskjellige, ut ifra stolpene da, på grensa, for å ta kursen imot denne ødestua. Men det var jo så mye snø, og denne ødestua vi så ingenting. Vi hadde jo da målt oss ut. Jeg husker ikke akkurat nå, men det var ikke så veldig langt ifra grensegjerdet. Og vi sto der og kikket, det var snø og bare kvitt overalt. Og vi gikk litt rundt omkring, for vi var jo klar over det at høtta kunne være nedføkket.
Så fant vi ut at nei, herre, vi nok på ville veier, det bare en ting å gjøre, det færre tilbake til grensegjerdet, og så ta en ny peiling. Men så var det en kar som gikk til sides da, og skulle på naturens vengde, for å si det sånn. Og mens han står der, så roper han, her det et eller annet. Og da visste det seg at han sto nærmest på møne på den der hytta. Og når han sto der og slo den, så var det da åpent under møne. Og da oppdaget vi at der var hytta. Så vi måtte bare mokke oss ned. Det var en sånn episode som var en av mange. Og om sommeren da, så var vi jo veldig mye ute og fiska. Vi var inn på, ja, vi for noe rundt omkring der og vi fikk jo en del fisk, men helt de store opplevelsene, det var ikke så veldig mange av. Og så fisket vi med not nede i elva, fisket sik. Og så var det jo da det her med, som var også spesielt, at det var jo drevet, det var Andøya, eller gåsjakt om våren. Det var jo da forbeholdt de som hadde det som næring, men det var jo, jeg tror ikke det var så nøye med det. Så det hendte seg jo at vi var nede i elva, for vi har jo elvabåt. Og en episode der husker vi dro gjennom elva og kom inn, så vi noen ender som lå nede med vattnet, lå inne ved stranda der. Så vi stoppet motoren og drev innover i bukta og gjorde oss klar til å skulle prøve å skjøte der endene da. Og da dukket det opp en gubbe inn i krattet der, for det var jo lokkenderen hans som lå der. Så det var en del, det ble ikke noe annen jakt den dagen altså. Det ble det.